girl hand in the hand of the selveste Espen Nakstad. Put your hand in the fugas og helse Norges geni. Han doktor i godt folk sin mat, og musikalsk jurist å bli. Og vi båler av lykke når vi hører Espen si at nå må alle holde avstand og vaske lankene i sprit. Vi kjøper årgang gin og gnir til vi blir blodig og knoken blir hvit. Og hoster vi så hei og hå, da får vi karantene på en 14-dagers tid på NRK. Der sitter Espen og sier at vi må vaske hendene, holde avstand, bli hjemme og finne fram bøker og spill. Han sier vi vet mye mindre om dette viruset enn vi vil, men vi spoler tilbake for å se det en gang til. For han er angstens kosebamse, han er valium i dress. Og skulle smittetallet falle, vil bli alle bli fanget av stress. Når Erna vil at vi skal tro at vi kan finne sjelero, da gleder vi oss vilt til bølge to. Put your hand in the hand of the selveste Espen Nakstad. Put your hand in the fugas og helse Norges geni. Han doktor i godt folk sin mat, og musikalsk jurist og god. Han kan ljuge som Trump, men alle budskap vil vi tro. Nakstad for president. Yeah. Supported by Stevie Wonder.